Ja. Utfordringen var jo å få et innlegg om det å skrive stipendsøknad litt spennende. Så jeg kom opp med en form. Jeg kalte det topp 10-liste for en god stipendsøknad. Og noen av disse tipsene som dere kommer til å få er generelle og åpne. Andre er mer spesifikke og krever derfor konkretisering og presisering. Enkelte av tipsene refererer til deg som søker og dine ferdigheter og ambisjoner som forfatter. Andre tips går mer på form og struktur på søknaden din. Men i all hovedsak handler tipsene om selve prosjektbeskrivelsen som er en del av hele stipendsøknaden. Så må jeg presisere at dette er min topp 10-liste. Det er 28 komitémedlemmer totalt. Og vi jobber forskjellig, men har nok etter hvert samme kvalitetskrav. Altså, nummer 10. Tenk bokmarked. Vi i NFF er nødt til å tenke litt som et forlag. Vi leser gjennom søknaden og tenker, vil dette bli bra litteratur? Har dette noen mulighet ute i markedet? Og hvorfor er bokprosjektet ditt viktig? Hvilket publikum skriver du for? Hva er målgruppa? Hvor stor er målgruppa? Har du planer for markedsføring? Og hvis du da ikke skriver for det såkalte allmennmarkedet, den opplyste allmennhet, eller kulturelt interesserte, eller lignende, hvorfor trenger din målgruppe da akkurat denne boka? Det kan også være en god ting å ivareta de smalere temaene, absolutt, for mindre og mer spesifikke lesegrupper. Men si noe om dette markedet ditt og hvorfor du gjør det. Også om eventuelle markedsføringsplaner. Ambisjonen om å tjene penger, det er ingen skam som forfatter. Nummer 10. Grundighet, research. Vis at du har gjort nødvendig research. Idéarkeologi. Ikke bare si at ingen har skrevet om dette temaet før, det ser vi jo veldig mye av i søknadene våre, eller at det nesten ikke foreligger noen norsk litteratur på dette feltet, og så gjør det ofte det. Slike påstander, det tyder bare på at du ikke har sjekket tilstrekkelig. Noen ganger så er det jo også faktisk slik, og da er det jo veldig bra. Bruk gjerne et par sitater fra forfattere som har belyst tema eller beslektede ideer med eventuelle betraktninger og konklusjoner som du er uenig i, hvis det da foreligger. Er temaet ditt beskrevet i bøker fra før, så er det da viktig å vise hva som gjør ditt prosjekt spesielt. Hva er det som ikke er bra nok med tidligere utgitte bøker på temaet? Hva mangler de? Er de utdatert? Trenger man en ny bok på dette temaet nå? Er bøkene unyanserte, stereotypiske? Er de skrevet for en annen målgruppe enn den du har tenkt å skrive for? Og så videre. Altså, vis at du har oversikt over litteraturen. På den annen side, selv om man har gjort grundig research, man skal være forsiktig med alt for selvgode og ukritiske påstander og konklusjoner. Det kan indikere at man allerede har en misjon før man virkelig har gått i dybden på bokprosjektet. For er det noe vi alle vet, så er det at bokmanuset som du jobber med, vil endre seg underveis. Og det er helt ok å være tydelig på og erkjenne, og vise at du har bevissthet på. Nummer 8. Vær kort. Ironisk nok er dette mitt lengste punkt. Sørg for at søknaden ikke blir for lang og detaljert, utflytende og usammenhengende. Kom raskt til saken, til tema, til ideen. 3 sider burde være nok for prosjektbeskrivelsen. Og de beste søknadene jeg har sett, så tror jeg jaggu meg at hele søknaden har vært på 3 sider. Kanskje maks 4. Totalt sett, altså både prosjektbeskrivelsen og resten av søknaden. Tenk kort også når det gjelder titel. Det er kanskje min lille kjepphest, men en tankevekkende titel som sier hei, og som smeller litt, det er ikke dumt. Da gjerne med en utdypende undertitel, men styr unna den lange akademiske titelen som til overmål skal redegjøres for i en enda lengre undertitel, så man mister litt spor av hva det her egentlig skal handle om. Her er noen eksempler på hvor du kan spare mye tid og plass. Lange lister over publikasjoner, det er ikke forbudt, men det er heller ikke nødvendig å ha med. Rams heller opp eventuelle tidligere arbeider du har publisert som har relevans for prosjektet du søker på. Og hvis de har fått god omtale i offentligheten, for eksempel. Det er det ene. Det andre er budsjettoversikt. Her har jeg nok sett at en del bruker mye tid og krefter på å lage noen flotte Excel-ark som ser veldig fancy ut, og at man lever veldig detaljert på krona. Vi forstår i NFF at for de aller fleste så handler dette om å erstatte et månedsverk. Så ikke bruk mye tid og krefter på å lage et svært regnestykke her. Vi forstår. Har du en koforfatter, så må vedkommende selv søke. Ikke putt inn i budsjettet ditt at du skal betale andre. Det er du som søker. Det blir det mye rot av. Da blir det mange mailer frem og tilbake med Marit, det kan jeg love dere. Innholdsfortegnelsen, disposisjon, det kan godt være med. Det viser hvordan du har tenkt gjennom hele boka. Det gir en god oversikt over manuset, eller det tentative manuset. Men det holder ofte med noen stikkord og noen retningslinjer. Styr unna lange tekstprøver som er dyttet inn i hvert kapittel for å liksom demonstrere hva alt dette skal handle om. Ofte blir det mange sider. Videre, begrens vedlegg. Vi har ikke mulighet til å gå gjennom 100 artikler publisert over 30 år i over 50 internasjonale vitenskapelige tidsskrift som ikke engang foreligger digitalt. Og en CV kan være nesten hva som helst og hvor lang som helst. Jeg tror ikke engang CV er nevnt i veiledningen. Noen er veldig glad i å legge ved en 10-siders CV. Det tar tid for dere å jobbe med, og det tar tid for oss å gå gjennom. Ja. Den kan godt legge ved en kort CV, men det er ikke nødvendig. Er du enig, Marit? Jeg er helt enig. Ikke legg ved CV. Du skal skrive om dine kvalifikasjoner i søknaden. Ja. Skriv om kvalifikasjonene. Ikke nødvendig å legge ved CV. Så har vi sett at enkelte søkere dytter inn deler av manus i selve prosjektbeskrivelsen som en slags erstatning for en reell prosjektbeskrivelse. Ikke gjør det enkelt for deg selv ved å la et utdrag fra boka di utgjøre selve prosjektbeskrivelsen. Mange vil kanskje tenke at et utdrag er relevant og til og med ser litt imponerende ut og viser at du er godt i gang og greier. Men det er egentlig en shortcut. Det er mye bedre å bruke tid og krefter på å skrive om prosjektet ditt, og skrive om boka. Altså å si noe om hva det vil si, altså skrive om å skrive boka. Det er det det handler om. Hvordan du formidler hvordan du skal skrive boka di. Så søknadsskriving, og det er en positiv ting, det tvinger på deg noen ekstra meta-lesebriller som hjelper deg til å se bokprosjektet ditt utenfra. Veldig nyttig. Så kast deg inn i den jobben i stedet for å klippe og lime fra manuset ditt. Nummer 7. Ha en god story. Overbevis komiteen om at du faktisk har en god story. At prosjektet skiller seg ut. At det er originalt, viktig, aktuelt. At det er et pionerarbeid kanskje. Det er sterkt, at det er unikt, at det er revolusjonært på et eller annet område. Eller grenseoverskridende. Temaer av allmenn interesse som treffer mange i kraft av sin bredde, det vektlegger vi. Men vi er også glad i mindre temaer som vitner om god teft, og som treffer i kraft av sin smalhet. Igjen, forklar hvorfor. Vis at du er bevisst på det. Nummer 6. Du er en gjennomfører. Overbevis komiteen om at du er en som leverer, og gjerne med et forlag i ryggen. Gjør følgende eksperiment. Prøv å bytte posisjon, sett deg inn i komiteens sted. Tenk deg at det er du som sitter på den andre siden av bordet, at du er et komitemedlem, og hva ville du mene var forsvarlig å kaste 50, 100, 250 000 kroner etter? Gjennomføringsevnen er viktig å dokumentere. Har du gitt ut bøker, jevnt og trutt, og som er godt mottatt, er det en veldig god indikasjon. Om du har publisert bøker, essays, som tidligere er støttet av NFF, eller om du har fått støtte på det nåværende prosjektet som du søker på, eller om du har også fått støtte fra Fritt Ord, det er gode indikasjoner. Det viser at du er dyktig på å selge inn prosjektene dine, og at andre har demonstrert forventning og tillit til deg som forfatter og som gjennomfører. På NFFs årsmøte i år så ble det vedtatt at denne 100-sidersregelen skulle fjernes, altså terskelkravet om at du skal utgi 100 sider sakprosa før du kan søke. Så det betyr at vi fra våren 2017 kommer til å motta søknader fra søkere som ikke nødvendigvis kan vise til tidligere publikasjoner. Søkere som ikke har gitt ut et leksikon. De bør da satse på, eller eventuelt søkere som er relativt ferske og ikke har en lang merittliste. Her bør man utnytte den posisjonen og satse på å fremheve andre og kanskje litt mer yngre kvaliteter, som glød, entusiasme, sterk vilje, ambisjoner og tro på prosjektet. Det er faktisk slik at rekruttering av nye sakprosapenner er viktig for NFF. Så det er ikke noe dårlig utgangspunkt å ikke ha gitt ut 10 leksikon. Utnytt den posisjonen. Gjør det at det er nettopp du, at det er du som skriver denne boka, til en kvalitet i seg selv. Hvorfor er det akkurat du som er den riktige til å skrive denne boka? Kanskje sitter du på kjennskap, kunnskap eller en nærhet til tema som ingen andre gjør. Få det fram. Ikke vær redd for å erkjenne at prosjektet ditt er ambisiøst. Tvert imot. Vis at du er ambisiøs, at du akter å gå løs på dette manuset. Påpek forfatterambisjoner. At du ønsker å bygge et forfatterskap, det liker vi i komiteen. At du ønsker, at du har ambisjoner om å gjøre dette til et yrke. Aller helst, prøv å få hanka inn en interessert forelegger. Et forlag. Ikke nødvendigvis en skriftlig avtale. Det er nesten ingen som har, men en intensjonsavtale eller en muntlig avtale med en forlegger ved tidspunktet for søknaden, og når du starter på skriveprosjektet ditt. Har du en referanseperson, det skal man jo ha i søknaden, er dette en referanseperson i et forlag, så vil du ha en advokat. Du vil ha en som framsnakker bokprosjektet ditt. Vi ringer jo alle referansepersoner, og der det er forleggere, så merker vi at det er en veldig entusiasme i forlaget for de bøkene vi da ringer, eller de prosjektene vi ringer og sjekker på. Yes. Så det betyr at du skal ha et skriftlig brev? Du kan gjerne ha et skriftlig brev, men det holder faktisk med at du har navnet på forlaget, referansepersonen i forlaget. Igjen, du sparer mye tid og krefter på å slippe å hanke inn sånne erklæringer som vi av og til, vi ser det jo, men vi vet jo ikke hva slags relasjoner som ligger til grunn for en attest, for eksempel. Det kan være mange grunner for at man ønsker å skrive en god attest for en forfatter. Så vi ringer, så en telefonprat til referansepersonen, det er det det handler om. Hvis man skal gi ut på eget forlag, da? Ja, hvis du da ikke lykkes med forlegger og har tenkt å gi ut på eget forlag, så da er det viktig at du kommer opp med en veileder eller en ressursperson som har kompetanse på fagområdet ditt, og som gjerne kjenner forlagsverdenen, for eksempel egenskap at han selv er forfatter. Så velg en, du skal jo ha en referanseperson, velg med omhu. Men da er det ikke snakk om ikke lykkes, det er jo veldig bortholdet. Ja, absolutt. Igjen, vær tydelig på hvorfor du gjør det. Jeg kan kommentere det litt. Jeg er helt enig, det er jo ikke det at du ikke får napp hos forlag. Det er jo mange som velger selv å utgi på eget forlag. Med de som skal utgi på eget forlag, så i første omgang så krever vi, altså du må ha en kompetent referanseperson som kjenner til deg og ditt bokprosjekt, og som selvfølgelig er spurt på forhånd om den vil være referanse. Og hvis du skulle få stipend, og før boka blir utgitt, så krever vi ved bøker skal utgis på eget forlag at det må foreligge, eller du må ha to uavhengige konsulenter, en språklig, en faglig, som går gjennom manus før utgivelse. Men det er da i etterkant av, ja. Etterkant, men i forkant ved søknadstidspunkt så må du ha en referanse. Referanseperson, og som sagt, velg referanseperson med omhu. Det hender vi ringer folk som knapt vet at de er referansepersoner. Så prat med dem. Få dem til å lese prosjektbeskrivelsen, det er viktig. Det var deg, ja. Skal det bare være én, eller kan det være to og tre? Jeg vil heller ha én bra en, enn tre som ikke har fulgt med på prosjektet ditt. Ja. Ved bestillingsverk, det å bestille selv vil velge forlag, er det greit å bare vise til bestiller? Hvis bestilleren har en kontakt i et forlag, så ville jeg opprette kontakten med en forlegger. Jeg ville tatt den telefonen, hvis jeg forstod spørsmålet riktig. Det gjelder selv om det er undertegnet en avtale hvor foreningen forplikter seg til å investere større beløp i manus. Hva tenker du om det, Marit? Det kan selvfølgelig fungere det, men det er jo ikke de som skal gi ut boka, til syvende og sist. Er det for eksempel oppdragsskriving du snakker om? Ja. Hvor det er et ordinært forlag som skal utgi til slutt? Nei, det er en forening eller... Ja. Da må det jo være bestillerne, vil jeg jo tro, av dette verket. Eller kanskje en... Det skal vel være et redaksjonsråd, for eksempel, i forbindelse med dette bokprosjektet, og kanskje det er lederen av boknemnda eller... da redaksjonsrådet vil jeg anbefale å kunne oppgis som referanse. Det er greit, men poenget er at jeg kan ikke presse noen forlag ut av de til 17 og 2 år på noe som skal gjøres neste år. Nei. Vi er kommet til nummer 5. Stilistiske virkemidler. Vis at du er bevisst på form. Les kritisk gjennom setningene dine. Er språket variert? Flyter det? Er det driv? Det du prøver å si, er det klart? Kan det sies bedre? Bruker du retoriske virkemidler? Estetiske virkemidler? Dramaturgiske virkemidler? Undersøk hvilke virkemidler som finnes for å booste opp teksten din og gjøre budskapet enda mer overbevisende. En synonymordbok kan ofte være en god ting, bare ikke overdriv. Sånn at alle uttrykk er litt spesielle, det er litt voldsomt. Jeg snakker om, hele tiden snakker jeg om søknader, ja. Men det er jo, altså, det handler om begge deler. Så for eksempel når jeg anbefaler at man bør lese for eksempel bøker om å skrive god sakprosa, så kan det være en veldig nyttig investering før du skriver søknaden din også, for du blir bevisst på en del formuttrykk og virkemidler. Vær dessuten sjangerbevisst. Gjør rede for at du har tenkt å legge deg på en sjanger. Du kan skrive journalistisk, reportasjeaktig, humoristisk, analytisk. Du kan skrive dialogbasert og biografisk, dagbok, loggform. Ofte så vil temaet ditt være retningsgivende også for hvilken sjanger du naturlig bør velge. Skriver du om krigen i Syria, så er det naturlig å velge reportasjen for eksempel, eller eventuelt portrettering av soldater og sivile offere. Skriver du om norske menns forhold til ved, så er det nærliggende å kappe opp språket i passe, korte og lune stubber, nesten som en roman fra Hedmarken eller Oppland. Er du akademiker og tenker å gi ut masteroppgaven din, eller doktoravhandlingen, glem det. Skriv da heller at du tenker å forenkle eller popularisere et komplisert, men viktig stoff. At målet er å bringe akademia til folket via et friskt og levende språk. Det er for tiden populært, og det er en estetisk øvelse blant sakprosaforfattere som er populær for tiden, nemlig det å utforske grensene mellom sakprosa og fiksjon. Forleggere er også veldig glad i denne narrative typen sakprosa, og nesten alle driver med dette for tida. Det er nesten i ferd med å bli en klisjé, men den er fortsatt temmelig valid. Så hvis du vil skrive med skjønnlitterære virkemidler, så må du si noe om hvorfor og hvordan du akter å gjøre dette. Om du eksempelvis ønsker å skape engasjement eller liv i teksten, så kan du anvende scener, dialoger og dramaturgi. Dette kan du skrive om, og gjerne da i tospann med aktiv bruk av presens, og bruke mye verb for å skape bevegelse og dynamikk i teksten og så videre. Eller du kan fortelle at du tenker filmatisk, at språket kan brukes til å zoome inn og zoome ut og panorere som en kameralinse i bevegelse. Jo Nesbø er jo god på det. Bare husk at du skal skrive virkelighetslitteratur. Gir søknaden rom for tvil, og det har skjedd noen ganger, så blir den nullet. Som jeg sa i stad, ta gjerne en titt på relevante håndbøker for sakprosaskriving. Marit har noen gode forslag. Det er gitt ut 2-3 bøker om det å skrive sakprosa. Som jeg sa i stad, så er det også lurt å se på dette før du fyller ut søknaden din, sånn at du får et bevisst forhold til dette med sjanger og virkemidler. Dere kan også snakke med meg etterpå, så kan dere få den lista. Nummer 4, typografi, layout. Kanskje litt underlig at den ligger da ganske nærme toppen av lista. Nå er det sånn at alle disse punktene er viktige. Det var vanskelig å finne en slags rekkefølge som var rettferdig, men det er ikke helt tilfeldig at typografi og layout faktisk kommer såpass høyt opp som nummer 4. For la den grafiske utformingen av teksten være gjennomført. Vær forsiktig med, hva skal vi kalle det, amatørtypografi, altså hvor understrekninger, kursiver og diverse farger til og med på teksten svinger fram og tilbake og i et samrøre. Hold deg til ett system, en farge, som selvfølgelig er svart, en font, Times-font eller noe annet standard. Skal noe utheves, for eksempel, mindre overskrifter, for eksempel, så bruk bare fet tone i samme størrelse som resten av brødteksten, og ikke en annen skrifttype. Når det gjelder kursiv, så er det jo regler for dette. Ja, det finnes jo rettskrivingsbøker, men i dag er det enda mer effektivt å rett og slett slå opp på nettet. Wikipedia har masse greier om rettskriving. Ja. Mener du at vi skal si noe om dette i søknaden? Ja, at du viser at du er... Nei, ikke si noe om det! Nei, beklager. Jeg mener at dere skal være veldig oppmerksom på at dere skal holde dere til et typografisk system og en layout. Det gir et litt amatørmessig inntrykk og litt rotet inntrykk hvis det er mange farger i søknadsteksten, hvis kursiv, fete bokstaver, ulike bokstavstørrelser brukes om hverandre. Sjekk ut reglene for dette. Det enkleste rådet er hold deg til ett system, en font. Fet, ikke fet. Nei, nå snakker jeg om søknaden. Jeg kan utdype. Han snakker hele tiden om prosjektbeskrivelsen, at det er krav også til den, for det vi ser har fått inn prosjektbeskrivelse, og alt er skrevet i halvfett store bokstaver hele veien, for eksempel. Det blir nesten umulig å lese, så det er enkelt og greit, holder det til 12 punkt, times, enkel linjeavstand, overskrifter og luft er bra, innrykk eller bolker, ryddig, oversiktlig. Og som sagt, sjekk både rettskrivsregler og typografiske regler, for eksempel i Wikipedia. Nummer 3. Rettskriving, som for så vidt ikke er det jeg snakket om nå. At man er en feiret forfatter betyr ikke nødvendigvis at man er en kløpper på rettskriving. Mange reddes her av språkkonsulenter og forlag, det skal jeg love dere. Og selv for den beste så oppstår det blindsoner i teksten når man har skrevet og lest gang på gang. Det gjelder også søknadsskrivingen. Det oppstår blindsoner. Vi ser ikke feilene vi har gjort, eller trykkfeilene, eller skrivefeilene. Noen har jo også dysleksi. Og mange sier at det er en nyttig ting å printe ut teksten på papir av og til, for da fanger man opp skrivefeilene og trykkfeilene man leser på en ny måte, på en annen måte enn når man bare ser i skjermen. Uansett, bruk rette program, og hvis ikke du har, så kjøp. Mange rettskrivingstjenester også på nettet, som sagt. Og så et bra tips under dette nummer 3. Bruk gjerne en privat språkvasker eller korrekturleser, en du har tillit til, en du kjenner, en som også kanskje fordel også man kjenner temaet du skriver om. Det er ikke dumt å få en annens øyne på teksten din, på søknaden din, før du sender den av gårde. Nummer 2. Heispitch. Prosjektbeskrivelsen. Stipendsøknaden består av en del personalia, som jeg sa innledningsvis, og en god del formalia. Men den viktigste delen er selve prosjektbeskrivelsen som skal legges ved søknaden. Også denne har et punktvis oppsett i veilederen. Det finnes en veileder på nettsidene til NFF for hvordan disse søknader skal skrives, og der er den satt opp punktvis. Sørg for at alle disse punktene er med. Og når du skriver prosjektbeskrivelsen, så er det også her lurt å dele opp med overskrifter og bolker for å gjøre det ryddig og tydelig. Mitt heteste tips er at du løfter prosjektbeskrivelsen fram så tidlig som mulig i søknaden totalt. Det snakkes mye om heispitching for tida, og det er jo egentlig ikke noe nytt. Det er en metafor for å komme raskt til saken. Ikke minst innebærer dette bildet at du har solgt inn saken på den tiden det tar å kjøre heis fra 1. til 5. etasje eller noe sånt. Altså at søknaden din, hvis du klarer å presentere hva prosjektbeskrivelsen handler om som en ingress på maks en halv side først, helt først i søknaden, sånn at essensen i bokideen din kommer fram. Tenk for eksempel på vaskeseddelen bak på boka. Du skal fange interessen til komiteen veldig tidlig. Så vi slipper å bla oss til nummer 3 i søknaden, eller 4 eller 5, før vi faktisk skjønner hva du har tenkt å skrive om. Heispitchen er også en utmerket, det er et veldig fint rom for å vise at du faktisk har ambisjoner om en god sakprosapenn. Det kan være sånn, ok, du skal få frem boka, men også hvordan du da får den frem i denne heispitchen. En demonstrasjon, rett og slett. Her kan du smette inn et par setninger og formuleringer du kan jobbe litt ekstra med, som virkelig gløder, og så får komitémedlemmene til å rope, «Å, yes! Denne søkeren, han kan, eller hun kan skrive, men hun er også bevisst på hvordan hun blir lest». Men som jeg også var inne på, ikke overdriv. Ikke drukne starten av søknaden i morsomheter og ordgytteri. Da vil det bare backfire. Det du skal prøve å lure oss til å tro, det er at du har X-faktoren. Det lille ekstra. Ok, slik at starten på søknaden din, den kan du se på, altså denne heispitchen, kan du se på som en showcase, en promotion arena på en halv side. Og så kan du, når du har gjort det, så kan du gå mer på de de mer bakenforliggende tingene, bakgrunn og de andre linjene. Ja. Poenget er vel ikke at man skal lure dere til å tro det, man skal vel få dere til å tro det. Ja, jeg fikk ikke den ironien nok fram. Selvsagt. Igjen, altså en leser som representerer målgruppa di, det kan være veldig fint om vedkommende leser gjennom og spør for eksempel denne leseren om han eller hun ble nysgjerrig, om hun vil lese mer, får hun lyst til å lese hele boka. Og hvis ikke, hva mangler for å få den effekten? Hva skal til for at du vekker interessen hans, hennes? Det er ganske vanlige mennesker som sitter i komiteene, det er det som er poenget mitt. Vi lar oss rive med av tekst. Så er vi på nummer 1, og det er kanskje det kjedeligste, men viktigste. Svar på alt. Hvordan vet du at du har svart på alt komiteen ønsker å vite noe om? NFF har utarbeidet en veiledning, den heter Veiledning til utfylling av søknad om prosjektstipend for forfattere og for oversettere. Denne malen presiserer hva en god søknad bør inneholde. Når dere leser den, så legg merke til hvordan de ulike temaene er satt opp. Følg gjerne denne malen nesten helt systematisk. Du kan egentlig bare trykke kopier, lim inn, og så fyller ut informasjonen din under de ulike headingene. Høres litt banalt ut, men på den måten så får du i hvert fall alt med deg. Og så kan du strukturere om på det hvis du ser at du finner en bedre flyt. Men få med alle disse punktene, uansett hva slags disposisjon du velger å bruke på søknaden din. Det hjelper altså til å holde orden på alle disse bolkene som vi har snakket om. Bruk gjerne punktene som overskrifter. Her og der kan du samle opp noen av punktene under en heading, men bare, som sagt, få med alt. Og før du sender inn søknaden, gå gjennom denne veilederen som en slags sjekkpunktliste. Er alt som etterspørres med? Er alt besvart? Dette er faktisk veldig vesentlig. Og det er vesentlig av særlig én grunn. At alt er besvart er en av de få nøytrale og rettferdige kvalitetsgrunnlag vi kan bedømme alle søkere likt i forhold til. Med andre ord, det er ikke hvem du er som søker som betyr noe, men hvordan kvaliteten er på det du sender inn. Det er med andre ord ikke i seg selv utslagsgivende at du er en kjent, etablert forfatter med Norges lengste katalog, og dette til trøst for søkere som føler seg små og betydningsløse i dette racet. Her konkurrerer alle på likt nivå. Det stilles samme kvalitetskrav til alle. Og kvaliteten her handler om en god presentasjon, hvor alt i utlysningsteksten er besvart og på en oversiktlig måte. Her er det mye å vinne på å anstrenge seg litt ekstra. Rett og slett fordi det er nettopp her veldig mange andre synder. Til slutt vil jeg bare gjenta dette. Tenk på søknaden som en arena for å vise at du er en god formidler av budskapet ditt. Og det gjelder særlig den delen som vi har snakket mest om, som er selve prosjektbeskrivelsen. Overbevis komiteen om at det er du som er den rette personen. Det var det. Da skal jeg komme med litt utdypende punkter til Erik, som har tatt for seg absolutt det aller meste. Dere har fått et ark som ligger på stolen, og det er da komprimert. De 10 punktene Erik har snakket opp er komprimert ned til 5. Sånn som å ha som en god huskeliste. På andre siden så står denne prosjektbeskrivelseveiledningen punkt for punkt. Det er den Erik har henvist til flere ganger. Så følg denne, men det kan gjerne redigere den om, men bare sørge for at alt er med. Og det er et par punkter her jeg har lyst til å si litt om. Og det er om sjanger. Erik, du nevnte skjønnlitterære virkemidler. Det er et ord som er et fy-ord i administrasjonen i hvert fall. Vi synes ikke det er noe som heter skjønnlitterære virkemidler, men det er noe som heter litterære virkemidler, og de kan alle forfattere benytte seg av. Det er ikke krav om at du skal være en skjønnlitterær forfatter for å ta i bruk litterære virkemidler. Men når det gjelder sjangere, så er vi jo veldig oppmerksom på hvordan disse virkemidlene blir brukt, for det er tross alt sakprosa vi gir støtte til. Og spesielt når det gjelder sakprosa for barn og unge, så ser vi det mye eksperimentering og sjangerblanding. Og det synes vi er veldig spennende hvis det får det til. Det skal mye til for å få det godt til. Og en ting som det begynner å brenne hos oss med en eneste gang er hvis vi bruker fiktive personer, fiktiv fortelling, fiktiv dialog, så er det alarmknappen. Nei, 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 nei. Da hører det ikke hjemme hos oss. Da definerer vi det som skjønnlitterært og ikke som en virkelighetslitteratur. Men litterære virkemidler som Erik snakket om, akkurat som film, eller du kan ha en rammefortelling, men jeg synes det er en fantastisk god bok, er Havboka til Morten Strøksnes, hvor du har en rammefortelling, men den er overhodet ikke noe skjønnlitterær rammefortelling. Det er ikke fiktive personer der, de er virkelige. De har vært ute på sjøen og fisket etter denne svære haien, og om dialogene kanskje ikke har vært i akkurat den rekkefølgen som står i boka, så er det høy sannsynlighet for at de har snakket om det som det står i boka. Så det er en fantastisk eksempel på en sakprosa-sjanger som beveger seg nesten over i skjønnlitteraturen, men han holder seg likevel innenfor. Men hvis Morten Strøksnes hadde i stedet skrevet at dette er Per og Pål som drar på tur, og de drar på tur i Middelhavet, da blir det noe helt annet. Da blir det fiktivt. Men selv om han skriver om alt som finnes i havet, det er jo det egentlig boka handler om. Men da er rammen blitt en annen. Da er det en skjønnlitterær ramme som er fiktiv, oppdikta. Så husk på disse veldig fine grensegangene det er noen ganger. Er vi i tvil, så tar vi kontakt og bedre sende inn tekstprøve, så vurderer vi om det faller innenfor eller utenfor våre sjangerkrav. Og så er det mer sånne praktiske ting jeg har lyst til å nevne, og det er en ting som vi ofte ser, er at folk tenker for lite bok, de tenker prosjekt. Altså, det er noen som ligger og svever uti der, men det er som en forlegg som sa en gang, altså dra boka ut av, han sier jo egentlig ut av manus, men vi sier dra boka ut av oppi der, eller dra prosjektet ned. Tenk bok når du skriver søknaden. Helt fysisk se for dere boken, hvordan har du lyst den skal se ut. Skal den illustreres? Hvordan skal omslaget være? Skal det være en coffee table book? Eller hvilket format? Illustrasjon, ja, eller ikke? Tenk bok, tenk praktisk. Spesielt gjelder det akademikere, hvor vi ser at dette er forskning som de ikke har tenkt ennå skal da bli en bok. Så jeg repeterer, tenk bok når du skriver søknaden. Målgruppe, kjempeviktig. Det er også forlagene veldig opptatt av. Og det holder ikke å si at jeg skriver for allmennheten eller en opplyst allmennhet, for det er alle i Norge er en opplyst allmennhet i dag. Som forhåpentligvis. Så tenk, og tenk utover de helt umiddelbare målgruppene dere ser for dere. Det kan være plutselig helt andre som kan ha en interesse av det. Prøv ut på ulike folk, ulike fagmiljøer for eksempel, ulike andre miljøer, og hør, er dette en bok du kunne, eller dere kunne tenke deg å lese? Det liker i hvert fall forlagene. Og så er det det med stipendets betydning for realisering av et prosjekt. At vi må skrive litt om det, og da har vi sett noen veldig dårlige eksempler. Det er noen som truer oss med å si at får ikke jeg stipend, så blir det ikke bok. Og det er jo ikke særlig hyggelig å få den slags trussel, og det virker i hvert fall ikke noe motiverende for en komité å ville støtte noen som prøver å true dem, og at det er deres ansvar for at boka skal bli noe av. Det er selvfølgelig forfatteren og oversetteren som må sørge for å ha den gløden og den overbevisning om at de virkelig skal skrive denne boken uansett, og at stipend fra oss er kun ment til å delfinansiere denne veien til bok. Det er uhyre sjelden at et prosjekt kan bli fullfinansiert. Dere kan altså få alt fra 1 til 12 måneders stipend, hvorav et månedsverk utgjør ca. 27 000, og det er jo ikke så mange som klarer å leve av det per måned. Så det er sett på som et supplement til andre typer finansiering for å kunne realisere prosjektet. Så skriv om det. Skriv om hva et stipend kan brukes til, og ikke minst at det vil heve kvaliteten på boka om dere vil få et stipend. For dere vil få bedre tid, dere kan kjøpe dere fri fra annet arbeid, men som sagt, ikke komme trusler. Tidsplanen må være reell. Altså jeg ser noen som prøver seg litt, og da blir de ganske flaue når jeg tar kontakt med dem. Altså de skriver at ja, det vil ta minst 2 år eller noe sånt, skriver du den boka, så er de i sluttfasen av å skrive. Da må jeg nesten ha kontakt. Mener du virkelig at du eller 1 år da, trenger du virkelig 12 måneder når det gjenstår siste kapittel i boka? Det kan virke provoserende at det setter opp en realistisk tidsplan og antall måneder søker i forhold til det som gjenstår av prosjektet. Fordi vi gir ikke stipend heller etterskuddsvis. Ja? Spørsmålet er fordi, som du sier, dette blir jo en delfinansiering. Men hvordan, hvis du har sett boka tar 12 måneder å skrive, kan ikke man leve av 27 000 i måneden, som du sier, så det betyr jo at man har en annen plan for hvordan man skal gjennomføre dette, enn det som på en måte stemmer med de månedsverkene dere skriver med. Helt korrekt. Men du kan hvert fall... Ja, men en ting er at i søknadsskjema så skriver du jo hvor mange måneder du søker stipend. Men du skal også skrive i søknadsskjema når du forventer manus utgitt, og når du forventer manus ferdig, og når boka forventes utgitt. Og i prosjektbeskrivelsen så bør du jo også sette opp en tidsplan. Og det har vi full forståelse av, for eksempel hvis du søker jo 12 måneder da, og får 6 av de 12 månedene i stipend, så skjønner jo vi med en gang at det vil ta lengre tid enn det du skriver i en tidsplan. Ja. At det tar 12 måneder å skrive boka, så vil du ikke stipendet likevel fullfinansiere det. Nei. Fordi jeg må da drive med andre ting i de 12 månedene. Det må de. Det betyr at det tar meg 2 år å skrive boka, for eksempel. Ja, hvis du... Ja, jeg skjønner... Jeg gjør det som paradiser selv på en måte, men får nok luft til at jeg kan gjennomføre prosjektet. Ja. Og på kortere eller lengre tid, alt er avhengig av hvor mye stipend du vil få. Ja. Men vær realistisk i forhold til det du søker, i hvert fall. Altså hvis du søker 12 og har 1 kapittel igjen å skrive, så virker det urealistisk. Men så er det også at mange er i startfasen på kjempestore prosjekter, og kan være så heldig å få 12 måneder, men de kan også søke igjen neste år. Hvis det er kanskje et kjempesvært biografiprosjekt, så det tar mange, mange år, så er det mulig å søke suppleringsstipend årene etterpå. Ja. Selv om man har en intensjonsavtale med forlaget, så kan det være at man har Altså primært så er stipend et personlig stipend som skal gå til forfatteren og oversetteren for å utvikle et manus eller skrive. Det er et skrivestipend. Men selvfølgelig så er det veldig mange som må reise rundt og drive research. Det kan et stipend dekke, innkjøp av litteratur. Men veldig mye av det vi ser folk søker støtte til, mener vi er forlags. Er det forlag som bør finansiere, og ikke et skrivestipend fra oss. Så all sånn konsulentutbedrelerfinansiering synes vi forlagene bør ta. Men er det noen spesielle grunner som tilsier at du trenger assistent? Altså du ikke er i stand til å skrive selv, kanskje du har fått Parkinson, eller du er et eller annet som gjør at du trenger en assistent, så kan et stipend dekke også det. Og så har jeg litt lyst til å si noe utdype det Erik sa om medforfattere, rent praktisk. Hvis dere er flere forfattere bak en bok, så må dere finne ut av forhånd om alle skal søke stipend, eller bare om noen skal søke stipend. Det bruker jeg vanvittig mye tid på hvert eneste år. En sender inn søknad, og så plutselig kommer en søknad fra en medforfatter, men har kanskje kalt det prosjektet noe helt annet. Og hvordan i all verden skal vi skjønne at dette er samme bok? Og det gjør vi som regel, men det har skjedd at vi ikke skjønner at dette er samme boka. Men boka er ett prosjekt, og den skal behandles som ett prosjekt. Derfor må dere sørge på forhånd og sjekke om medforfatteren skal søke stipend til samme boka. Og hvis det skal det, så må en av dere stå som den som praktisk eller rent fysisk sender inn søknaden. Og da må dere legge ved personalia på de øvrige søkerne. Går dere inn på min side og søker der, så får dere veiledning. Da må dere krysse opp på, står det flere søkere bak denne søknaden, trykker dere på ja, så får dere liste over hva slags personalia vi trenger. I tillegg skal dere skrive en felles prosjektbeskrivelse hvor det fremgår hva den enkelte skal skrive. For det opplever vi også at hvis det er flere forfattere sender hver sin søknad til samme bokprosjekt, så er alle prosjektbeskrivelser litt forskjellige. Og så blir komiteen veldig irritert hvis de må lese 4 forskjellige prosjektbeskrivelser som er nesten helt like. Så det er veldig viktig. Er det flere søkere, så skal dere søke sammen, og en som står som den praktiske gjennomføreren. Og så var det det med CV og sånn. Dere trenger ikke legge ved CV, men dere må skrive litt om deres kvalifikasjoner og om titler som er relevante for søknaden. Mange henviser til jeg viser til NFF-registeret, og mine titler som er registrert der. Det holder ikke, fordi komiteen har ikke tilgang til den basen. Dere må da selv skrive i prosjektbeskrivelsen liste opp bøker som er relevante. Da tror jeg ikke har så veldig mye mer. Vi skriver helt til slutt om vedlegg. Et minimum av vedlegg. Jeg ser, og jeg rådgir også noen kanskje, hvis de har en ganske spesifikk innholdsfortegnelse, så legg heller den ved som et vedlegg enn at den blir inne i prosjektbeskrivelsen, hvis den er lang og detaljert. Da foreslår jeg at vi tar 10 minutters pause, og så er det alle oss 4 og Erik også kanskje, som kan svare enhver og en på individuelle spørsmål om deres prosjekter. For jeg regner med at alle som er her nå har tenkt å søke prosjektstipend. Og da sier jeg takk for meg i denne omgang.